fire tullinger kommer stormende mot en vakt der nå. Han mistenker ingenting. Ikke så vi på jobb. Kom igjen, jeg må få med meg i hvert fall to paintings her nå. Men kan du slutte, eller? Så om det er en ting som jeg har sagt gjentatt gang i løpet av flere år hvor jeg har hjulpet med YouTube, så er det rett og slett at jeg aldri skal ta oss ran i bank. Derfor skal vi ta oss ran i kasino i dag. Så jeg har fått med guttene som jeg bruker å spille GTA 5 med. Vi skal ta oss ran Diamond Casino. Vi skal ta oss gjøre det heiste her. Vi skal gjøre det i disguise. Det blir veldig spennende. Jeg tror jeg kjente det også blir veldig, veldig lettis. Så fortsatt husk å legge en stor tommel opp i videoen. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du synes. Hva skal vi ta oss gjøre neste gang? Abonnere på kanalen hvis du aldri ikke gjort det. Join ned Discord-serveren min. Ikke minst, så får du oppdateringer. Du kan snakke med meg, du kan snakke med hverandre. Altså, det er masse fun som skjer der. Så ta også join ned under i beskrivelsen og kos deg utrolig masse med videoen. Så da har vi fått en telefon fra Diamond Casinoet om at det har kommet veldig mye insekter i kasinoet deres. Og jeg lurer på hvorfor det. Så her er vi gutta boys. Ekte stormsending. Skal vi se her nå. Hva slags våpen har vi egentlig? Vi har pistol, og så har vi tårgass. Ok, den er grei. Yes. Fire tullinger kommer stormende mot en vakt der nå. Han mistenker ingenting. Ja, det er helt greit det. Ja, det er kiss. Ja. Ikke noe suspekt er det. Så skal vi se nå. Kan vi egentlig gå gjennom her? Går det fint? Ja, du først. Ok. Den er grei. Hvordan gikk dere der? Det beepet på at det ikke gikk gjennom, jo. Det er mye mer vakt her nå enn det når du gjør sneak city. Ok, nei. Go to Agatha's office. Vi er på vei. Her er med meg alt. Yes, hammer faktisk og alle ting. Hammer, ja. Hva i alle dager skal jeg bruke en hammer til? La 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 la, la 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 la. Der da. Der da, Nolly. Sånn da. Det er sånn du skal gjøres. Ta den med. Ta den med. Ikke sove på jobb. Nei. Ikke sove på jobb. Det er hva skal bruke hammeren til. Jeg har skjønt ingenting. Hvorfor alle har hammer liksom? Please keep out. Maintains. Den er grei. Så da kan vi egentlig bare ta sekona. Kan ikke vi ta sør da? Ja, her da. Her er hvem. Hammer! Ta insektene! Det var voldsomt også. Men skal vi holde vakt, eller skal vi bare stå her? Eller er det mulighet til å få en liten drink? Eller altså, jeg føler meg at det er et helt klart det. Åh! Sånn der hadde jeg den der liten. Akkurat sånn der hadde jeg den der liten. Sånn der, sånn greier som du satt ned i en hytte, eller? Gutta boys, skal jeg gå ned? Jeg kan gå, altså. Jeg kan hacke denne der, ja. Skal vi se. Ok. Skal vi se her nå. Skal vi se om det her går fint, eller om det ikke går. Vi skal gjøre den her, ja. Alright. Da er vel... Skal vi se. Den stemmer ikke, den stemmer. Den stemmer nok ikke. Den stemmer. Den stemmer. Og... Ikke den samme, det er en til. Er den her, tror jeg? Jeg tror den her. Alright, nice. Yes, det gikk fint. Det gikk for fint. Nei, det er en til. Kødde. Jeg hater meg. De her er veldig lite glad i. Skal vi se. Det er fordi jeg er ikke noe flink hjemme heller. Den er det ikke. Den kjølesen kan være. Kan være en, tror jeg. Ah, yeah. Let's freaking go. Skal vi se nå. Jeg tenker vi skal ta oss jo her igjen. Og så tenker jeg noen curves her da. Nei, det er der igjen. Og så har vi der igjen. Og så er det hver... Det er ikke noen innersving her, men der igjen tror jeg det. Ja da. 3 av 3. Tre andre gutta boys. Hack success. Nydelig. Ok, da kjører vi på. Ok, kom igjen gutta. Come on. At jeg må tro det der, hæ? At jeg virkelig må tro det der? Men gutta, dere går først. Jeg går ikke først, ass. Skal vi ta den? Ikke skyt den, da. Vær litt greit, gutta. Nei. Ok. Du har jo et kamera rett over her, liksom. Hva greia kan ikke den bestemme seg? Nei, du må ikke skyte noen der! Ok, la oss gå inn, Kom igjen, Åpne safe nå, kom igjen. Der, let's go. Problemet her da, at nå har vi et stort problem med å komme ut igjen, ass. Der kommer jo ikke til å bli bra. Åh, kom igjen. Altså, jeg skjønte at du kan ikke ta ut vakta derifra, altså det er jo bare med kamera, det er også sikkerhetsvakter som står der, du kan ikke ta ut folk der, altså, det går ikke.
Så det eneste, folkens, det eneste å ikke bli kjøtt. Så det å ta ut the number one, det tror jeg går helt fint. Ja, men i svarteste, kan du flytte? Kan du flytte deg nå? Der da. Så skal vi se, get the one of the keypads, den er grei. Så du tar den første her nå, og ta med den. Ta med den. Ta med den hitover nå. Nei, jeg kan ikke det. Nei, ja. Den er grei. Så den passer jo for det, han der da. Han der er jo den som er den verste. Skal vi se når han snus her også. Jeg blir noe, gutta. Jeg blir noe. Gutta, boys. Aha. Bare vent. Bare vent. Det er alt for mange, ass. Problemet blir jo han redd der. Tåregass. Kommer det ut som noe? Jeg aner ikke om tåregass utløser noe eller ikke. Jeg tror det er det som er det store problemet her. What? Ok, han bare sa det helt tilfeldig. Ja, yeah, ok. Og så kamera der også. Ok. Kom igjen, Ole. Kom igjen, Ole. Ta nå, ta nå, ta nå. Smekk ned, smekk ned. Der da. Nydelig, Ole. Det er akkurat sånn det skal gjøres. Akkurat sånn det skal gjøres. Nei. Nei. Nei, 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 nei. Beklager. Beklager, beklager. Herregud, jeg er så holdig til å skytte deg, ass. Så, spis ned, spis ned. Og spis ned. Sånn, ok, vi kommer oss inn nå. Kom oss inn, kom oss inn. Let's go, let's go, let's go. Jeg kommer, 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 kommer. Vi skal åpne, vi kan åpne nå. Vi kan åpne nå. Ok, let's go. Kom oss inn her nå. Jeg er så latterlig av, ass. Jeg er så latterlig av. Fy flate, jeg var så nærme, ass. Det var bra jobba nå, ass. Det var virkelig, det var dritbra jobba nå, ass. Å, fy flate. Det var synd, ass. Jeg vet ikke hva som har lurt det, egentlig. Det kan godt være at det er kamera som så det, eller kanskje en annen vakt så det, ass. I don't really know. Men jeg lurer på om det er mulighet for oss å kaste en tåregass. Jeg tror ikke det. Jeg mener jo at det er veldig stress hvis det bare plutselig er masse gass som ligger opp med resepsjonen, liksom. I don't really know. Kom igjen nå. Let's go. Let's freaking go. Vet du hva jeg starter med? Jeg starter med å gå rett frem her nå, bare å begynne på å hacke keypads med eneste gang, for vi trenger å hacke keypads og bare komme oss inn. Skal vi se her nå? Ja, Lester, den er grei. Og så skal vi se, prøve å gjøre det her kjapt da nå. Vi har dere, vet du, kjører. Vi har dere en kjører. Vi har noen som er ujevn, ingen som er ujevn. Vi har dere en kjører, og så har vi... dere en... Shit, ut som vi har dere en. Ikke dere en heller. Kan vi høre nå? Det er jo ingen av dem som faktisk er ujevn heller. Jeg prøver... Oh my god. Jeg prøver den her. Jeg tror den her. Jo, den der. Den der. Den er på høyre siden. Den er på høyre siden. Ah, ok. Bruk litt for lang tid på den her, ass. Virkelig. Den er i. Sånn. Det er førsten i alle fall. Det er førsten. Også nummer to. Nummer to er den her. Så får jeg i hvert fall ta den siden her nå ved 1,5 minutt igjen. Oi, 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 oi. Det er seriøst. Det er ikke lang tid, folkens. Det er ikke lang tid i det hele tatt. Kjapp oss, ta med den, ta med, ikke den, den er det, og det er dere nede. Ok, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen, jeg må få med meg i hvert fall to paintings her nå. To artworks for å få med meg i hvert fall litt cash i hvert fall. Ok. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Jeg bruker så sinnssykt lang tid på det her, ass. Et minutt igjen. Nå drar vi med tank på å komme oss ut her, ass. S for å komme oss ned. A for å komme oss der. Og siste navn, siste navn. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Jeg må ikke si at altså, det går ikke Usain Bolt fart der, ass. Det må jeg virkelig si. Altså, det går ikke akkurat veldig hurtig. Der da, vi tatt med oss alle sammen. Nydelig. 40 sekunder igjen, det er nydelig. Vi har til og med oppdaget også, men det går faktisk helt fint. Vi klarer det ganske fint. Ok, den er ut. Kom oss ut der. Kan jeg gå inn her? Kan jeg gå inn her? Nei, kan jeg ikke. Jeg går først da. Jeg går først da, gutta. Ingen her. Her er safe. Her er safe også. Let's go, let's go, let's go. Samme den her også. Halla, kompis. En til. Jeg satt deg rett i trynet. Jeg satt deg rett i trynet. Skal vi ta heisen? Skal vi ta i det? Er det det som er lurt? Jeg vet ikke hva som er lurt, ass. Eller skal vi ta... Nei, vi tar trappa. Vi tar trappa. Kom igjen da.
Vi har mye våpen her som bruker, du kan collect it at haste, den er grei. Så hvor blir det her nå? Denne her. Her er det stengt, her kan vi ikke komme oss inn. Kan vi komme oss inn her? Nope. Den er grei, fint. Altså, jeg vet ikke hvor vi har alt resurser for oss, men jeg bare går den på stedet oss. Der kan vi ikke komme oss inn, æsj. Jeg vet ikke hva jeg skal ikke da, jeg vet ikke hva jeg skal, jeg bare går den på stedet nå. Jeg tror vi skal til Waste Disposal her nå. Utover det sånn litt, ass. Blast alle sammen, blast alle sammen. Dette blir egentlig mye mer enn med en sånn aggressiv taste, da. Enn det er faktisk et sneaky og stedet, liksom. Ok, er det her vi skal? Waste Disposal, jeg skal til høyre her. Fint. Har vi en til? Nei, vi har ikke en til. Det problemet er at jeg er jo så sinnssykt lav. Det er helt vilt på hvor lav jeg er. Har jeg noe etter han liksom som jeg kan ta oss og spise? Kanskje noe snacks, kanskje noe cola, kanskje noe Snickers, kanskje noe insekter. I don't really know. Så planen her var jo egentlig til å gjøre det sneaky, så at ingen liksom skulle finne oss. Men det gikk jo overhovedet ikke. Dette ble mer et aggressivt taste enn jeg trodde. Det er det jeg sier. Jeg skal aldri ramme bank eller kasino igjen. Dette var latterlig dårlig. Jeg synes det var artig. Det er artig når ikke alt sammen går til planen nå, vil jeg si. Ok, Nalle. Sett igjen, ja. Der da. Så da, vet du. Da er gutta boy samlet her. Men jeg er litt usikker på hvordan vi skal ta oss og komme til det fra, da. Altså, det er jo... Ok, vi får bare ta oss og gjøre en... Vi får bare skyte så mye vi kan. For det jeg lurer på, det må jo være mulig til å kjøre her, da. Ja, fint. Fint gjør det. Veldig bra. De står seriøst over alt, jo. De står seriøst over freaking salt. Skal vi se, bilene er der. Aha. Få ut den her da. Sweet. Ja, så kjører vi her nå. Det er noe litt av noe artig greier det her også. Ok, kom igjen, det har vi gjort før, folkens. Det er akkurat som vi trener på, folkens. Det er akkurat som vi har trener på før. Dette har vi gjort tusen ganger før, ikke sant? Tusenvis ganger før. Ok, vi tar den her. Nei! Det var ikke det helikopteret vi skulle ha, var det? Ikke sant dere var helikopteret vi skulle ta? Men, hva gjør karakteren min? Kan du slutte på hoppdene? Vær så please, please. Nei, kan du slutte med det der? Kan du være så slutt med det der? Men, kan du slutte, eller? Altså, du vil jo ikke, du. Hvorfor vil du ikke gå? Så seriøst, liksom, hvorfor vil du ikke gå? Sånn, og så har du opp. Nei! Slutt å åpne, du skal ikke ned! Se, nå hopper du til og med... Fy flate, ass, det her irriterer meg, det var sinnssykt, ass. Fy flate, det her irriterer meg. Ok, takk ut da. Sånn, let's go, se bare. Let's freaking go. Fy flate, det her irriterer meg, så sinnssykt. Han ville jo ikke ut. Han til og med hoppet jo, eller gjorde en animasjon hvor du hoppet ned faktisk på bakken rett frem og bare smelta gjennom absolutt alt. Helt sykt, hæ? Helt sykt. Så vi fikk jo selvfølgelig også den Bayern som var lengst unna også, da. Men i alle fall, dette var null problem. Vi klarte jo knirkefritt. Kjempeartig. Kjempefett. Det er artig å spille GTA, sånn helt seriøst. Det er morsomt. Skal vi se for å levele dere pengene her, eller loot, eller på hva vi inn har tatt. Jeg vet ikke hva vi tatt dere. Vi har tatt alle dere malingene, selvfølgelig. Står det en god del folk også, ja. Hold rappel. Ok, det vil jeg gjøre. Jeg vil rappel. Er det meg? Kom igjen nå. Let's go. Jeg gidder ikke. Det er nå. Sweet! Det er så kult at dere kan gjøre dette her, ass. Virkelig. Kjære. Pøbelgutta, ikke sant? Som står frem og tilbake, som jeg er. Sånn. Du kan jo bare åpne, kan du da, pappa? Så har vi det. Da får vi levert dette her artworks av våre S. Skal jeg få 2 millioner i en komfort nå, eller? Nei, nå får vi det faktisk i en... Ok, nå får vi det faktisk i en liten sånn håndbagasje, håndveske. Nei, vet du, endelig, haste pass, nydelig, og hvor mye fikk vi? Hva ble dommet, folkens? Vi tok 2,3 millioner, det var potensielt, og vi tok 1,6. Og 30% av det, så var det nesten en halv million, så det er greit. Det er artig, det er greit.
Skulle jeg selvfølgelig ønske at det kunne gå knirkefritt, men altså generelt, alt i alt, det er artig, det er fun, det er morsomt. Så jeg krysser nå i alle fall fingrene mine for at du likte videoen her. Hvis du gjorde det, så husk å legge en stor tommel opp videoen. Tusen takk også til guttene som er med og spiller GTA med meg, altså Nolle, Baba og Stiolini. Tusen takk til dere. Det får ta oss å kommentere under i kommentarfeltet på hva du synes, hva vi skal ta oss gjøre neste gang. Abonner på kanalen hvis du allerede har gjort det, og join Discord-serveren min, for på Instagram og Snapchat, snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Ha det godt.